Gjerne, det trenger jeg ikke å spørre om en gang. Da tenker jeg at vi bare begynner igjen. Hvis det er noen som har noen spørsmål eller noen kommentarer eller et eller annet sånn før vi begynner, så er det åpning for det. Men det kan vel hende at vi er for mange, at det er for stort rom eller en eller annen sånn grunn til at det ikke innbyr så veldig til diskusjon i plenum. Det får vi jo bare ta etter hvert. Nå blir det jo mange anledninger til å stille spørsmål, både i pausene og i ettertid. Men vi var nå i hvert fall her. Natursystem, typeinndelingen, hovedtyper, hovedtypegruppe, hovedtype, grunntype og beskrivelsessystemet. Og det er det vi nå skal begynne å kikke inn i. Og da skal vi kunne gjøre det, hvis vi skal kunne kikke litt bak kulissene, for vi skal nemlig nå først kikke bak kulissene og se på hvordan typeinndelingen oppstår. Vi skal se på de prinsippene og kriteriene som basert på gradientanalyseperspektivet er brukt til å lage en etterprøvbar typeinndeling. Og da er det et begrep som går igjen og som er helt essensielt, og det er standardtrinn. Og med det så mener vi et trinn langs en kompleks miljøvariabel som omfatter en forhåndsspesifisert mengde variasjon i den karakteriserende naturegenskapen. Men oversetter vi det til forståelig norsk på natursystemnivå, så betyr det at et standardtrinn, det skal være en mengde variasjon i artssammensetning langs en lokal kompleks miljøvariabel som er har et forhåndsspesifisert omfang. Altså fra den ene enden av variasjonsbredden i en grunntype, for det er først og fremst der dette standardtrinnbegrepet kommer inn, fra den ene enden av den spennvidden en grunntype spenner ut langs en lokal kompleks miljøvariabel, til den andre enden, så skal det være en viss utskifting av artssammensetningen. Det skal ikke få lov til å være innenfor en grunntype mulighet for å få helt forskjellige artssammensetninger, for da er vi i forskjellige, da skulle vi ha delt den grunntypen i to eller tre. Så det er dette standardtrinnbegrepet som gir oss en åpning for å lage en etterprøvbar naturtypeinndeling. Vi må identifisere hvilke lokale komplekse miljøvariabler som er viktige, og så må vi regne ut hvor mye variasjon i artssammensetningen det er langs dem, og så kan vi finne ut hvor mange standardtrinn har vi, og så kan vi finne ut hvor grenser skal settes mellom hovedtyper og grunntyper, basert på et kriteriesett som vi har laget på forhånd. Sånn er det dette virker, og jeg skal vise med flere eksempler etter hvert nå, hvordan det virker. Så vi har altså to biter i dette N1-systemet på natursystemnivå. Vi har typesystemet, og vi har beskrivelsessystemet. Og før jeg åpner disse boksene enda en gang til, for jeg sier jo det samme veldig mange ganger nå, jeg er veldig klar over at jeg sier det samme veldig mange ganger, det er fordi at disse tingene her skal sitte. Dette er det helt essensielle. Og grunnen til at jeg har lagd denne figuren på akkurat den måten jeg har gjort det her nå, det er for å vise at typesystemet og beskrivelsessystemet egentlig er akkurat like viktige. For N1 er ikke et typesystem. N1 er et typesystem og et beskrivelsessystem som til sammen skal gi mulighet for å kunne beskrive naturvariasjon i så stor detalj som den som bruker, den som bestiller kartlegging, den som skal bruke systemet til å beskrive naturvariasjon, har behov for. Og da må vi altså ha med oss beskrivelsessystemet, og det var noe vi ikke klarte å få sagt tydelig nok når vi lagde N1 versjon 1, at dette her er ikke egentlig et typesystem. Typesystemet er en del av noe større, og nå skal vi gjøre det enda tydeligere, og vi skal gjøre det tydelig helt fra starten av, at beskrivelsessystemet er like essensielt som typesystemet. For typesystemet, det klarer å sette noen ting i bås. Vi kan bruke det til å tegne et polygon rundt et areal på et kart. Men hvis du skal kunne beskrive hva som er i det arealet med en presisjon som gjør at informasjonen kan brukes til noe i praksis, så må vi ha beskrivelsessystemet med oss, og vi må bruke det aktivt. Derfor nemlig. Så dette er typesystemet.
Men beskrivelsessystemet skal inneholde da masse rart, nemlig alt det andre. Og glem alt det rare som står i den figuren, for det er ikke det vi skal forholde oss til. Vi skal snakke om beskrivelsessystemet ved hjelp av de kildene til variasjon som inngår der, og vi skal se på hvordan det kan brukes. Dette er bare en prinsippskisse. Det viktigste her for meg, det var å si at her er det en boks som er like viktig som den røde typeboksen. Og så skal vi åpne disse boksene her etter hvert. I N1 versjon 2 på natursystemnivå så står LKM, lokale komplekse miljøvariabler, helt sentralt. Vi har snakket om kalkinnhold, men dere kommer også til å få høre om uttørkingsfare, kildevannspåvirkning og hevdintensitet, som er kjempeviktige lokale komplekse miljøvariabler som vi er nødt til å dvele med. Og det er 55 stykker, men i tillegg til det så skal vi altså sørge for at intet skal gå tapt, og det bruker vi beskrivelsessystemet til. Og det er da variasjon relatert til alle andre kilder til variasjon enn lokal kompleks miljøvariasjon som skal inngå der. Så noe av det som er aller viktigst er jo å kunne beskrive tilstand. Altså en ting er å si at her har du en slåttemark. Men hvis den slåttemarka består av en 50 år gammel tett plantet granskog, så er det en ganske viktig opplysning å ha med seg, ikke sant, i forvaltningssammenheng. Og det er tilstandsvariasjon i vårt system. Og tilstandsvariasjon, den fanger vi opp i beskrivelsessystemet. For tilstandsvariasjon, det er da variasjon langs miljøvariabler, eller variasjon langs suksesjonsgradienter, eller hva som helst, som finner sted på tidsskalaer under 100-150, kanskje 200 år. Den lokale komplekse miljøvariasjon er den variasjon som skal være stabil over lengre tid, selvfølgelig, så kan det jo være mennesker som gjør et eller annet som gjør at arealet blir grunnleggende endret i løpet av veldig kort tid. Og da kaller vi også det for lokal kompleks miljøvariasjon. Hvis en bonde tar og pløyer opp en seminaturlig eng, så flytter vi oss ganske langt langs hevdintensitetsgradienten, og det kan skje i løpet av noen minutter. Men da snakker vi ikke om naturlige prosesser, og da snakker vi, men vi snakker likevel om de helt grunnleggende tingene. Men i forhold til naturlige prosesser, så vil tilstandsvariasjon være variasjon også på tidsskalaer og av 10 år. Og da må vi ha beskrivelsessystemet for å fange det opp. I N1 versjon 2.0 natursystem så har vi 10 kilder til variasjon som nå er lagt inn i beskrivelsessystemet. Og jeg skal gå gjennom hver av disse her etterpå, før vi begynner å se på typene. Men bare for å nevne dem nå, det er artssammensetningen. Vi skal kunne beskrive artssammensetningen i seg selv, hvilke arter som dominerer og så videre på en standardisert måte. Vi har en åpning for geologisk sammensetning, altså bergarter, mineraler, løsmasser, jordsmonn, til og med fossiler. Dette er ikke noe som alle må gå ut og gjøre. Det er ikke sikkert at den som bestiller kartlegging er interessert i å få en registrering av fossiler eller mineraler. Ok, så er det bare å droppe det. Det ligger der bare som et verktøy i en verktøykasse, og det verktøyet trenger man nok å bruke hvis man ikke trenger det. Landformer, naturgitte objekter, hva er det for noe? Jo, det er dødveiinnhold i skog og sånn. Det er et naturgitt objekt i en skog. Menneskeskapte objekter, det er det massevis av, og inni der så finner vi arkeologiske kulturminner, andre kulturminner, vi finner bygninger og veier og alt mulig rart som mennesket har skapt, som selvfølgelig er viktig å få beskrevet. For eksempel, hvis dette skal være et system som også skal kunne brukes av for eksempel veimyndighetene, da, eller andre samferdselsmyndigheter, eller i en plansammenheng, eller hva som helst, så hvordan vi har forholdt oss da til andre sektorers begrepsapparater, det kommer jeg tilbake til senere. Så kommer LKM, da er vi over på det røde her, og da snakker vi om miljøstruktur. Lokal naturvariasjon har jeg snakket masse om, men lokal naturvariasjon finnes både som disse LKM-ene som vi skal bruke til type og typeindele, men det finnes også i beskrivelsessystemet, for det finnes en del lokal kompleks miljøvariasjon som ikke forklarer nok variasjon i artssammensetning til å lage typer, men som likevel kan være av interesse for å beskrive variasjon. Jeg skal gi noen eksempler på det etterpå, og de må vi da fange opp gjennom beskrivelsessystemet. Regional miljøvariasjon,
om en blåbærskog finnes i ytterste vest eller på i Gudbrandsdalen, ser jo veldig forskjellig ut. Så det da variasjon langs den regionale miljøvariabelen, bioklimatiske seksjoner, som da fanger opp oceanitets-kontinentalitetsvariasjon. Tilstandsvariasjon jeg snakket om, og i tillegg har vi terrengformvariasjon og såkalt romlig strukturvariasjon, som da for eksempel kan være skiktning i en skog. Alt dette er der. Typesystemet 1.1.2.0 er egentlig en modell. Og jeg er vegetasjonsøkolog egentlig, og driver mye med modellering og er også ansvarlig for en forskergruppe som heter Geoøkologisk forskningsgruppe på Naturhistorisk museum. Og der er noe av det vi driver med er å lage modeller. Og en modell, hva er det for noe? Jo, det er gjerne en matematisk modell, hvor vi prøver å finne en matematisk sammenheng mellom noe som vi kaller en respons, og noe annet som vi kaller for forklaringsvariabel, eller prediktorer, som vi da skal bruke til å forklare den responsen. Og typeinndelingen i N1 kan vi se på som en sånn modell, hvor artssammensetningen er responsen, og miljøvariasjonen, altså LKM-ene, er forklaringsvariablene. Nå vil jo ikke denne modellen, N1-modellen vår, se ut sånn. For så enkelt er det ikke, ikke sant? Det er jo sånn man ofte lager en matematisk modell. Så mye vokser et tre som funksjon av variasjon langs i nitrogeninnholdet i lufta, eller hva det nå måtte være for noe. Vår modell er veldig kompleks, og den skal bestå av typer, og den skal bestå av mange ting. Men tankemåten, det at utgangspunktet er miljøvariasjon, og vi skal se på og finne de viktige miljøvariablene som forklarer variasjon i artssammensetningen, som da er responsvariabelen vår, det er en måte å tenke på som jeg liker, og som godt beskriver det vi skal gjøre for noe. Så det er altså sånn modellen vår er. Og hvor god vår naturtypeinndeling er, det kan vi tenke at vi kan måle på samme måten som vi måler hvor god en annen modell er. Vi ønsker å klare å finne en best mulig forklaring på variasjon i artssammensetning og implementere den i typesystemet vårt. Det er målsettingen for N1, og det betyr at en god del variasjon i artssammensetning har vi ikke skjønt. Og da må vi hele tiden være på leiting etter de lokale, komplekse miljøvariablene som vil kunne hjelpe oss til å få satt den variasjonen i system. Det blir da på en måte et mål for N1 relevant forskning, å forstå enda mer av sammenhengen mellom miljøvariasjon og artssammensetning. For det er masse vi ikke vet. Det er en del vi vet, men det er masse vi ikke vet. Da skal jeg snakke om økologisk avstand. Og det har med standardtrinn å gjøre, og nå nærmer vi oss veldig den metodikken som vi har brukt for å lage et etterprøvbart typesystem. Og her har vi igjen denne lokale, komplekse miljøvariabelen. Nå er det ikke pH i skogen eller et eller annet sånt. Nå har vi noen enheter på denne aksen, x-aksen bortover, som er mye mer abstrakte. Jeg har selvfølgelig en tanke med å gjøre det på denne måten her. For det jeg ikke sa noen ting om på den figuren med blåbær og hvitveis langs med pH-gradienten i skog, det var at langs den pH-gradienten så var det noen arter som plutselig hadde brå skift i mengde, og andre arter som hadde veldig sakte skift. Og noen områder langs den gradienten så var det mange arter som hadde brå skift i mengde samtidig. Og det betyr jo egentlig det at akkurat i det området hvor mange arter skifter mengde samtidig, så er 0,1 pH-enhet viktigere for variasjon i artssammensetningen enn i et område hvor alle artene har flate kurver. Er dere med på tankegangen der? Så hvis vi ønsker å lage et typesystem basert på standardtrinnbegrepet, som betyr at innenfor et standardtrinn skal det være en viss mengde endring i artssammensetning, så kan det godt være at det kan være et ganske stort pH-intervall i et sånt standardtrinn i den ene delen av pH-skalaen, og et ganske lite pH-intervall i en annen del av skalaen. Ikke sant? Og det er det vi er på jakt etter å prøve å finne. Men her har jeg laget enheter på skalaen, hvor en enhet svarer til en viss
endring i artssammensetning. Så her har jeg på en måte strukket og krympet den pH-gradienten, sånn at det blir en jevn endring i artssammensetning langs hele gradienten. Og det det vi egentlig gjør når vi skal lage typeindelingen. Og begrepet her økologisk avstand. Og med økologisk avstand så mener vi noe om akkurat dette, og jeg kommer tilbake til det ganske fort. For vi trenger et økologisk avstandsmål. Vi trenger å kunne bruke kunnskap om variasjon i artssammensetningen til å lage en ny skala for variasjon langs hver LKM som fanger opp variasjon i artssammensetningen, og ikke bare variasjon i pH-enheter eller kalsiuminnhold i jorda, eller noe sånt nå, for å kunne definere de standardtrinnene. Og det dette her vi holdt på med i 2013, når vi skulle lage grunnlaget for et etterprøvbart typesystem. Dette synes jeg kjempespennende, og det skjønner dere sikkert at jeg synes. For dette her var den ultimate testen på om vi kunne klare å komme forbi det problemet at noen skulle sitte og si ja, en type for olivinfuruskog, nei, ikke en type for olivinfuruskog, bare basert på synsing. Det var så ubehagelig å ha den dommerrollen i sånne spørsmål, at det i seg selv var en god motivasjon for å prøve å få dette til. Så vi ønsker altså å kunne dele LKM-ene i klasser eller trinn på en standardisert måte på grunnlag av hvor mye variasjon i artssammensetning det langs den gradienten, gjerne innenfor en hovedtype, men vi bruker også dette til å bestemme oss for hva som skal få lov å være hovedtyper, og jeg skal gå gjennom et fullstendig eksempel på hvordan dette blir brukt etterpå. Så graden av forskjellig artssammensetning mellom natursystemer brukes som mål på hvor forskjellig systemen altså som et mål på den økologiske avstanden mellom disse systemene. Så da blir økologisk avstand i et underliggende økologisk rom, hvor vi har de viktige LKM, viktige lokale komplekse miljøgradientene som akser, og hvor hver eneste akse har den samme målenheten, og det en målenhet for enheter i endring i artssammensetning, som da kan være den samme langs alle aksene. Hvor mye utskifting i artssammensetning har vi langs disse lokale komplekse miljøvariablene? Og da må vi regne, og jeg har selvfølgelig da, her har vi bare denne figuren som jeg refererte til i sted, den kom kanskje på litt feil plass, men uansett, her ser vi den igjen. Her ser vi det at, ja, jeg har ikke noe laserpenn, men jeg strekker meg litt i land. Så her ser dere at her det flere arter som har en ganske bratt kurve. Borti her det veldig flatt, ok, så kan det da hende at det grunnlag for å, og at her det færre enheter av endring i artssammensetning per pH-enhet enn det her hvor flere arter har bratte kurver. Det det går på, ikke sant? Så vi trenger altså noen metoder for å kunne regne ut variasjon i artssammensetning. Og det høres veldig enkelt ut, og det kanskje ikke så fryktelig vanskelig heller, men det en god del teknisk, og jeg har en god del slider som forklarer hvordan dette sånn teknisk sett. Og først så la jeg dem på gul bakgrunn, og så tenkte jeg at ja, de kan jo være med sånn at folk får se at her det egentlig ganske mye som må til. Men i dag tidlig så tok jeg dem vekk. Så hvis det noen som interessert i alle de tekniske detaljene i dette, så kan dere lese kapittel B2 i artikkel 1. Der står alt sammen. Så jeg har ikke det med nå. Men det prinsippet, det nødvendig for å kunne forstå hvorfor vi ender opp med det vi ender opp med. Så en økologisk avstandsenhet, som det vi kommer til å referere til hele veien når vi snakker om standardtrinn, det en forskjell i artssammensetning mellom to systemer vi sammenligner, hvor vi har fått en utbytting av 25% av artssammensetningen. Og hva det teknisk sett betyr at 25% av artssammensetningen byttet ut, da må vi ha et mål, et matematisk mål som vi kan regne med oss om, det heter PD-målet. Og så videre. Og det det jeg ikke har med da, ikke sant? Så la oss si at vi med på 25% utskifting i artssammensetning. 25% av artene, ikke bare forekomstartene, men også mengden artene, har endret seg fra når jeg står midt i en type til jeg går midt i typen ved siden av. Da det en økologisk avstandsenhetsforskjell mellom de to typene. Og det et standardtrinn. Så forskjellige skal to typer være for å bli typer i dette, for å kunne være grunntyper i dette systemet.
Og da har jeg jo en metode som jeg kan bruke til å teste enhver hypotese om at noe fortjener å være en naturtype. Så slipper jeg eller noen andre å ta sånne avgjørelser på frihånd, hadde jeg nær sagt, uten støtte. Så nå er det sånn at N1 versjon 2, som dere kan se på nå, som har 741 eller 39, eller hvor mange det nå var i øyeblikket, grunntyper i systemet, kan godt komme til å ha et annet antall grunntyper når vi reviderer det systemet om et år, eller 5 år, eller 10 år, basert på at vi har fått ny kunnskap som har gjort at vi har kunnet teste naturtypehypoteser som dere melder inn som når dere er ute og kartlegger, eller hva som helst. Dette er et system som skal kunne oppgraderes med ny kunnskap. Det er kjempeviktig. Og det er noe av det vi virkelig har etterstrevd hele tiden. Så vi har brukt denne metoden som er basert på beregning av økologiske avstandsenheter for naturtypehypoteser. For vi må ha en hypotese. Vi må ha en hypotese om hvordan en LKM skal deles inn i sånne trinn. Så kan vi regne ut hvor mange Ø, A, E er det mellom hvert av de trinnene i hypotesen vår. Og så kan vi finne ut at nei, den hypotesen den var feil. Våre typer de lå alt for tett ved hverandre, de var alt for like i artssammensetning til at de fortjente å være typer. Da må vi ta og trinndele denne LKM-en på en annen måte. Det ble ikke 6 typer, det ble 4. Eller det ble 3, eller det ble 2. Så kan vi lage en ny hypotese, så kan vi teste den. Og jo mer kunnskap vi får, jo bedre kommer vårt naturtypesystem til å bli. Så egentlig så er dette her en metode, ikke bare for å etterprøve, for å lage et etterprøvebart system en gang, men det er en metode for å sette i system den kunnskapen som akkumuleres over tid, blant annet ved bruken av systemet. Så det er sånn vi skal se på N1, som en dynamisk prosess mot mer kunnskap om naturvariasjon, og en metode for å sette den kunnskapen i system. Ok. Så her er det altså sånn at nå tenker vi oss at vi har at hver av disse strekene er en LKM, og vi har regnet ut hvor mange økologiske avstandsenheter er fra den ene enden av den LKM-en og til den andre. Det er sånne små tickmarks her for hver hele ØAE. Og da er det sånn at da kan vi lage noen veldig enkle regler for hvordan sammenhengen skal være mellom antallet standardtrinn og antallet ØAE mellom endepunktene. For at vi skal kunne dele opp i 2 standardtrinn, så må det være 2 enheter. Så er det mindre enn 2 enheter, så er det det vi kan kalle mellom 1 og 2, så kan vi si at vi har en observerbar forskjell. Men en observerbar forskjell er ikke nok til å lage 2 standardtrinn, for de skal være minst 1 ØAE hver. Okay. Så i det øverste tilfellet så vil det ikke bli noen oppdeling i grunntyper av den LKM-en der i en aktuell hovedtype. Det er ikke nok variasjon, rett og slett. Så da må vi eventuelt ta med den inn i beskrivelsessystemet vårt. Så kommer vi hit. Her er det 2,4 eller noe sånt nå. Det er en betydelig forskjell. Der er det nok til å lage 2 standardtrinn. Mellom 2 og 3. Og er det over 3, så sier vi at det er en vesentlig forskjell. Og da kan vi lage 3 trinn, eller 4 trinn, eller 5 trinn, eller 6 trinn. Avhengig av hvor stor variasjon i artssammensetningen er. Bytter vi ut hele artssammensetningen, ikke noen arter felles, så har vi jo antageligvis tatt og fått en utbytting av 25% 4 ganger. Så da kan vi tenke oss at vi har ca. 4 sånne enheter når vi har byttet ut hele artssammensetningen. Men det skal mye til. Men det skjer. Kommer vi tilbake til. Men skal vi gjøre en sånn test i praksis, så kan vi ikke bare ta hvilke som helst data og putte inn. Vi er nødt til å standardisere disse datasettene vi skal bruke til dette her veldig. Ellers så kommer vi til å kunne få masse rare resultater, og da vil resultatene være veldig avhengige av egenskapene til akkurat de dataene vi har puttet inn. Så jeg måtte lage noen regler da for hva slags datasett som skal kunne brukes inn. Og da har vi kalt det standardoppsettet for disse datasettene for et generalisert artslistedatasett. Så det vi har gjort, det er å si at det vi ideelt sett ønsker oss når vi skal representere en naturtype med et datasett som skal brukes i en sånn test, det er at vi tenker oss at vi
se for oss naturtypen i et geografisk område som er så lite at vi ikke får veldig mye regional variasjon. Det kan for eksempel være områder rundt Oslofjorden i boreonemoral zone. For eksempel hvis vi skal se på skogsmark, og så har vi en idé om typer, blåbærskog, småbregneskog, lågurtskog, kalklågurtskog, skal vi teste variasjon i kalkinnhold i dette systemet her. Da må vi se for oss alle de flekkene i dette området som er dekket av hver av de aktuelle typene. Så tenker vi oss at vi går ut og så legger vi ruteanalyser på 100 kvadratmeter ut i alle de flekkene som finnes av blåbærskog i dette området her. Vi kan jo ikke gjøre det selvfølgelig, men vi kan tenke oss at vi kan gjøre det. Og så registrerer vi. Det gjør vi oppe i hodet vårt, for det finnes jo ikke noe datamateriale. Dette blir ekspertvurderinger, men ekspertvurderinger kan være ganske bra de også, hvis det er mange eksperter som gjør en konsensusvurdering av dette. Så da tenker vi oss at for blåbærskog, så skal man gjøre en ekspertvurdering, gjerne med konsensus blant mange, om hvilken frekvens hver eneste art som finnes i blåbærskogen i dette området her har. Og det angir vi på en skala fra 0 til 6. Og hvis vi tror at i blåbærskog så finnes blåbær i mer enn 80% av alle 100 kvadratmeter store ruter i blåbærskog rundt Oslofjorden, og det tror vi jo, ikke sant? Så setter vi en femmer, og hvis vi tror at blåbær i tillegg til det er en dominant, vil si at den dekker mer enn en åttendedel, så får den et tall for en enhet til, da blir det 5 pluss 1 er 6. Så da setter vi en sekser på blåbær. Og hvis vi tror at vi kommer til å finne en art i 20% av disse rutene, okay, så havner vi i trinn 3 på 6-trinnskalaen. Og så gjør vi sånn for alle arter vi kan tenke oss at finnes i noen av de typene vi ønsker å sammenligne i dette området. Og da har vi et generalisert artslistedatasett. Og da har vi laget et datasett som vi kan lage for alle mulige slags naturtypehypoteser. På akkurat samme måten, sånn at når vi nå begynner å regne på forskjellig artssammensetning mellom typer i det datasettet, så gjør vi det på akkurat samme måten som i et annet datasett. Enten det er fra skogsmark, det er også en annen del av Norge, eller det er fra myr, eller det er fra hva det nå måtte være for noe. For her er det jo klart at hvis vi skal lage et typesystem som er konsistent på tvers av hele naturvariasjon, så er vi nødt til å gjøre det på samme måten, enten vi er i skog, eller på myr, eller i kilde, eller på havbunnen, eller hva det er for noe. Da er det jo dyr selvfølgelig som lever der. Men det er metoden. Så vi bruker altså generaliserte artslistedatasett, og de kan man godt kritisere for å være subjektive eller hva som helst. Men det er jo veldig greit, for hvis det er noen som kommer opp med et alternativt generalisert artslistedatasett, fordi at de ikke tror på det vi har brukt når vi har gjort våre tester, som da finnes i artikkel 2, N1 artikkel 2, så er det jo bare å komme med dem, så skal vi ta og regne på dem, og vi. Så får vi se om det betyr, om den forskjellen egentlig betyr noen ting. Og betyr den forskjellen noen ting, så kan jo dette være utgangspunktet for en konstruktiv uenighet som kan brukes til å sette i gang ny forskning, som gjør at vi alle sammen blir litt klokere. Så det er sånn jeg tenker rundt dette. Så metoden ligger der, og den kan vi bruke til å lage en standard trinninndeling av alle de LKM-ene som er aktuelle. Så når vi har gjort det, så får vi det vi kaller for en datasett-spesifikk klasse og trinninndeling av en lokal kompleks miljøvariabel. Og nå kommer det noen begreper som det kommer til å virke veldig teknisk og veldig unødvendig, jeg er helt sikker på, men det er veldig nødvendig. Disse fire begrepene som kommer her nå er kjempeviktige for å forstå den dokumentasjon for systemet som dere kommer til å måtte forholde dere til som praktiske brukere. Så vi, når vi gjør en sånn test, vi får en datasett-spesifikk klasse- og trinninndeling. Det er altså en klasse- og trinninndeling som i et standardtrinn som gjelder for akkurat det datasettet. Men det er jo da skogsmark rundt Oslofjorden. Men vi skal jo lage en N1 for Norge, ikke sant? Vi skal ikke lage en typeindeling for boreonemoral barskog rundt Oslofjorden, og en annen typeindeling for lauvskog på Vestlandet, og en tredje typeindeling for bjørkeskog i Nord-Norge. Vi skal lage en typeindeling som skal kunne brukes over hele området, som N1 skal dekke. Så den må dekke all skog, den.
Så det betyr at egentlig så burde vi hatt et generalisert artslistedatasett for hver eneste del av Norge, og så måtte vi funnet en måte å sette dette sammen til en konsensus-trinnindeling av, de aktuelle LKM-ene, som gjorde at vi kunne få en trinnindeling som var gyldig for hele landet. Og da har vi kommet til punkt 2. For da må vi ha noen regler for det også, og nå skjønner dere at dette her, det ser kanskje ikke så vanskelig ut når man begynner å bare presentere prinsippet, men når man skal sette det prinsippet ut i livet og gjøre dette her i virkeligheten, så er det forferdelig mange hensyn. Og mange av disse tingene her var ting som jeg tror ingen av oss tenkte på når vi satte i gang. Vi skulle ha en etterprøvbar typeinndeling, og så viste det at det ene tok det andre, og det var veldig mange ting som måtte få plass for at vi skulle kunne klare å få dette her til å bli det vi ønsket at det skulle bli, nemlig en metode for å lage en etterprøvbar naturtypeinndeling, nok om det. Så disse datasett-spesifikke klasse- og trinnindelingene må sette sammen til en hovedtype-spesifikk inndeling. Vi må ta de resultatene vi får for de ulike delene av landet. Hvis det viser seg at det mye mindre variasjon langs kalkinnholdsgradienten fra det kalkfattige til det kalkerike i Nord-Norge enn der på Sørlandet, at i Nord-Norge så skulle det vært 2 trinn, og på Sørlandet skulle det vært 5, så må vi bestemme oss for om vi skal lage 2 eller 5 trinn når vi skal gjøre dette for hele landet. Da. Nå har vi bestemt at vi skal lage 5. Det var noe man må bestemme seg for. Så da skal vi ta hensyn til den delen av landet, det området hvor det er størst variasjon i artssammensetningen, og legge det til grunn. Det er bare en regel, akkurat som vi må ha mange andre regler også for å få dette her til å henge på greip. Men så kommer det kanskje vanskeligste, og det var en øyeåpner for meg når jeg skjønte at dette her, det, selv når vi har gjort dette, så er vi på ingen måte i mål. For vi ønsker jo å kunne bruke generelle begreper, altså vi ønsker å kunne snakke om kalkinnhold, som et generelt begrep hvor vi kan snakke om kalkfattig og kalkrik, uansett om vi er i skogsmark, eller i myr, eller kilde, eller hvor vi er hen. Og da er vi jo nødt til å klare å komme fra det hovedtype-spesifikke til noe som er helt basalt, som er et sett av basale begreper som skal kunne brukes i alle mulige slags systemer. Og det er kjempevrient, for det betyr at da skal vi lage en sånn basisklasse og basistrinnindeling, så burde vi egentlig vite hvordan denne LKM-en blir trinndelt i alle mulige hovedtyper, i alle mulige regioner, og det vet vi jo selvfølgelig ikke. Så vi må gjøre best mulig av den kunnskapen vi hadde, og det er det vi har gjort nå. Og denne basisklasse og basistrinnindelingen, det går rett og slett på det at hvis det i myr er mye mer variasjon i artssammensetning i det kalkfattige enn det er i skog, så er vi nødt til å sørge for at vi har en basistrinnindeling som er så fin at vi kan fange opp den fine variasjonen som er i artssammensetning relatert til kalkinnhold i myr. Så da er vi nødt til å bruke det samme prinsippet som vi brukte her oppe, når vi gikk til det hovedtype-spesifikke, til å se på den hovedtypen hvor det er mest variasjon i en viss del av gradienten, den må vi ha delt opp så fint at vi har sørget for at vi i hvert fall har grunnenheter, basistrinn, som kan pusle sammen til det som da blir det endelige resultatet. Den hovedtype tilpassete trinnindelingen er den dere kommer til å få se. Men de begrepene vi bruker i den, for der kan det være 2 trinn, 3 trinn, 4 trinn, 5 trinn, avhengig av hvor mye variasjon det er i den hovedtypen. Men da er det basisklassene og basistrinnen, de begrepene her som er allmenngyldige, som er knyttet til LKM-en og ikke til artssammensetningen i seg selv. Da kan vi snakke om kalkfattig, intermediær, litt kalkerik, temmelig kalkerik og så videre. Men i noen hovedtyper så må vi slå sammen alle de kalkerike trinnene. Det kan være 4 basistrinn som vi kaller litt kalkerik, nokså kalkerik, temmelig kalkerik, svært kalkerik og ekstremt kalkerik. Men i noen typer så er det så lite variasjon mellom dem at den hovedtype tilpassete trinnindelingen slår sammen alle dem til et kalkrikt trinn. I andre hovedtyper, såsom nakent berg, er det masse variasjon i artssammensetning innenfor det kalkrike. Ok, kanskje vi må ha 2 eller 3 trinn, så da må vi pusle sammen basistrinnene på en annen måte til en annen hovedtype tilpasset trinndeling. Dette skal dere få se masse eksempler på når vi kommer til typene, men jeg må forklare dette her nå, ellers så kommer dere til å bare sitte og riste på, for det kommer ikke til å skjønne hva jeg snakker om.
Så basistrinnene og basisklassene, det den felles referansen for begrepsapparatet som knyttet til hver eneste LKM. Og det helt avgjørende viktig. Det har vi med oss i alle beskrivelsene av grunntyper gjennom hele systemet, så det en referanse til basisklasser og basistrinn. Men når vi lager grunntypene innenfor den aktuelle hovedtypen, så pusler vi sammen basistrinnene og basisklassene til hovedtypet tilpassete trinn. Så da kan det være mange basistrinn eller få basistrinn i hvert sånn hovedtype tilpasset trinn. Dette forståelig? Litt. Det kommer masse eksempler. Masse eksempler, men jeg må ha sagt dette her en gang, ikke sant? Og de som skal bruke N1-systemet må ha forstått dette her, for ellers så skjønner dere ikke dokumentasjonen. Uten å skjønne dette her, så skjønner dere ikke dokumentasjonen, og da kommer dere heller ikke til å bli gode brukere. Men det ikke så innmari vanskelig. 2-3 ganger gjennom systemet her nå, så kommer dette her til å sitte som et skudd. Ikke noe problem. Og om det ikke gjør det nå, så ikke det noe problem. Dette kommer dere til å skjønne, og dere kommer til å bli vant til det når dere skal bruke det. Så dette her var det aller viktigste. Og her har jeg bare en figur som viser det. Dette har jeg sagt allerede. Og så, når vi da har gjort alle disse regneøvelsene, og funnet en basistrinninndeling, og puslet det sammen til hovedtype tilpassete trinn, da har vi jo en typeinndeling. Og så skal vi bruke på helt vanlig måte i alle andre typesystemer for en naturtype inndeling, så skal vi bruke da artene som det viktigste kriteriene vi har for å trekke grensene mellom typene. Så for praktisk kartlegging så vil det være artene som de viktigste indikatorene for hvor man skal trekke grenser mellom typer. Det ikke noe forskjell på N1 og andre systemer med hensyn på det. Så nå jobbes det på spreng med å lage beskrivelser av kartleggingsenheter. Det skal være klart beskrivelser av de aller fleste, i hvert fall terrestre kartleggingsenhetene for kartlegging i målestokk 1-5000 før feltsesongen starter. Det jobbes med det nå parallelt. Og da bruker vi diagnostiske arter. Det kan være det vi kaller for mengdearter, som arter med stor dekning. Det kan være vanlige arter. Og her det definisjoner av det. Og så har vi tyngdepunktarter, som arter som har en forkjærlighet for en type framfor andre, alle andre typer vi sammenligner med. Og så har vi skillearter, da, som arter som det mer av en type enn av en annen type. Så det de begrepene vi har valgt å bruke for diagnostiske arter. Kommer dere til å finne igjen på beskrivelsene. Det lunsj 12, det det? Ja. Jeg har ikke tenkt å gå veldig i detalj om økologisk strukturerende prosesser, for at da kommer vi til å bruke resten av dagen på det, og det kjempeinteressant. Og jeg tenker at for at brukere av N1 virkelig skal kunne forstå essensen av naturvariasjon, så dette her et undervurdert tema. Det kjempeviktig. Men jeg skal bare nå bruke 10-12 minutter eller noe sånt nå, på å si kort hva dette dreier seg om. Håper jeg klarer å begrense meg til det. Hvis ikke, så får jeg ta og fullføre etter pausen. Men økologiske strukturerende prosesser, det går jo da på de mekanismene, de prosessene som gjør at artssammensetningen responderer på de underliggende miljøvariablene. Og når vi har lagd typeinndelingen vår, så har vi ikke bare sett direkte på artssammensetning, direkte på lokale komplekse miljøvariabler, men vi har også hatt i bakhodet at typeinndelingen skal gjenspeile hvilke økologiske strukturerende prosesser som faktisk viktige for å styre variasjon i artssammensetningen i de ulike systemene. Og de økologisk strukturerende prosessene, jeg skal kort snart nevne hvilke det er. Men vi har sagt da at ulike viktige økologiske strukturerende prosesser skal også resultere i tilordning til ulike hovedtyper.
sammen med variasjon i artssammensetningen, og vil jo dette gå hånd i hånd for at ulike ulike prosesser betyr stort sett også ulik artssammensetning, men ikke i alle tilfeller, og vi kommer tilbake til det. Men det betyr altså at når vi prøver å systematisere naturvariasjon på grunnlag av hvilke økologisk strukturerende prosesser som er viktige, så kan vi gruppere naturvariasjon i 19 kategorier. 19 forskjellige kombinasjoner av viktige økologisk strukturerende prosesser. Og i kriteriesettet vårt for inndeling i hovedtyper, så står det at den variasjon som tilhører hver av de 19 gruppene skal fordeles på ulike hovedtyper. Det kan godt være at det skal fordeles på enda flere hovedtyper på grunnlag av nye kriterier, men vi skal i hvert fall ha egne hovedtyper for den naturvariasjon som er betinget av ulike av de 19 kategoriene av dominerende økologisk strukturerende prosess, eller kombinasjon av disse. Og da trenger vi noen eksempler her, så blir dette bare teori og prat. Så disse økologisk strukturerende prosessene, det er da for det første at arter har begrenset fysiologisk toleranse overfor ytre påvirkninger, og det kan være to typer. Det er miljøstress, og det er forstyrrelse. Og miljøstress mener vi en situasjon hvor produksjonen av plantemateriale, for eksempel, konstant begrenses av fysiske faktorer. Temperatur for eksempel er en typisk sånn miljøstressfaktor. Går det opp mot fjellet, så blir det en større og større begrensning av produksjonen som følge av temperaturen avtar. Og det finnes mange typer av miljøstress. Salinitet er en stressfaktor. Det er mange. Så det er underskudd på en eller annen ressurs. Forstyrrelse, det er at produksjonen ødelegges. Det vil altså si at det plutselig skjer et eller annet som ødelegger biomasse. Det kan for eksempel være rasutsatthet, er en lokal kompleks miljøvariabel som er knyttet opp mot forstyrrelse. Fordi at det raser stein ned den lia hele tiden, som ødelegger biomasse. Der hvor steinen treffer og knuser biomasse, blir en åpning i vegetasjon, som da typisk gir åpning for spiring fra frø eller innvoksning fra siden, altså nye åpninger. Og dette blir da et system som blir mye mer dynamisk på grunn av dette her. Så det er to kjempeviktige ting. Og i tillegg så snakker vi om interspesifikke interaksjoner. Det er altså konkurranse fasilitering, altså at arter har nytte av andre arter, og så videre. Og til slutt så har vi den siste som ikke gir opphav til noen typer, men som er viktig å ha i bakhodet, og det er alle de tingene som er med på å gjøre at vi ikke kan forklare all variasjon i artssammensetning ved hjelp av miljøet, nemlig alle populasjonsprosessene, alt det vi kan kalle tilsynelatende tilfeldigheter. Men det er miljøstress, forstyrrelse og interspesifikke interaksjoner som er det viktige å ta hensyn til når vi skal snakke om typeinndeling. Dette med punkt 1 med faktorer som arter kan ha begrenset toleranse overfor. Ok, da er det et viktig begrep, og det er intensitet. For det at intensiteten av disse prosessene vil selvfølgelig variere, og det er variasjon i intensiteten av stress og forstyrrelse som ofte er årsak da, til variasjon langs disse LKM. Jeg mener, du har variasjon i ressurstilgang som altså viktige næringsstoffer langs kalkinnhold. Så kalkinnhold vil jo da være en miljøstressfaktor, enten i positiv eller negativ retning for de ulike artene. Og intensiteten av ressursmangel, for eksempel, det er jo da en prosessforståelse av variasjon langs kalkinnhold. Og på samme måten med forstyrrelsesintensitet, så vil det jo da være hyppighet av forstyrrelse, og omfang av intensiteten av hver forstyrrelsesbegivenhet som bestemmer hvor stor intensiteten er. Vi kan snakke om tre dimensjoner av forstyrrelse. Det er grad, det er frekvens, og det er rommelig utstrekning. Og intensiteten bestemmer da effekten på artssammensetningen. Her har vi rasmarka vår igjen. Og det er klart at her er det variasjon i forstyrrelsesintensitet som er en viktig årsak til variasjonen i
i artssammensetning. Vi ser variasjon i artssammensetning. Vi ser at her er det trær i en stripe oppover, og så er det en fin eng øverst der oppe, men her er det jo ur til topps. Det er klart at det er en grunn til at det er ur til topps på det ene stedet, og det er eng mot toppen på det andre stedet, og det har selvfølgelig med blant annet forstyrrelsesintensiteten fra det som raser ut fra fjellet ovenfor. Så det er en prosessforståelse av variasjon som jeg har indikert her bare med i figuren. Ok. Menneskers rolle er også vesentlig når vi skal prøve å forstå hva som skjer, så er vi nødt til å forholde oss på en prinsipiell måte til menneske. Altså, hadde det bare vært naturlig naturvariasjon med disse naturlige LKM-ene med kalkinnhold og alt mulig sånn, så hadde ikke dette her med å lage et naturtypesystem vært så innmari vanskelig. For det er mye lettere å håndtere, men mennesket er der overalt å lage krøll i systemet. Og det er vi nødt til å forholde oss til på en prinsipiell måte. Og en måte å gjøre det på er å kategorisere systemer som naturlig forstyrret, eller det er naturlig forstyrret, eller menneskebetinget forstyrret. For den menneskebetingete forstyrrelsen, den virker på en helt annen måte enn den naturlige forstyrrelsen. Den menneskebetingete forstyrrelsen kan vi dele i hevd og annen menneskebetinget forstyrrelse. Og så er vi på en måte i gang. Så det å forholde seg til alle disse prosessene på en prinsipiell måte, det har vært helt nødvendig for å klare å finne en måte å systematisere variasjon. Det kan finnes mange forskjellige typer av enger, men vi skiller da prinsipielt mellom en eng som er resultatet av naturlige forstyrrelsesprosesser, og en eng som er resultatet av menneskelig hevd. Så det er da to forskjellige kategorier av prosesser, og de skal tilordnes ulike hovedtyper. Ok, så vil rasmarksenga og en seminaturlig eng som er resultat av slått eller beite gjennom 500 år, de skal til ulike hovedtyper, uansett hvor forskjellig eller lik artssammensetning de har. Det er på en måte en prinsipiell måte å forholde seg til dette på, som det var et grep vi måtte ta, ellers så ville det være umulig å klare å få systemet i den menneskebetingete påvirkningen. Så vi skiller da i naturlig mark, seminaturlig mark og sterkt endret mark etter intensiteten av menneskebetinget forstyrrelse. Det er naturlig mark, det er seminaturlig mark, det er sterkt endret mark. Het kunstmark i 1.1 versjon 1. Det er det samme. Seminaturlig mark, het kulturmark i 1.1 versjon 1. Vi kan ellers kategorisere prosesser på grunnlag av andre ting også. Og vi kan kategorisere forstyrret mark på grunnlag av om forstyrrelsesregimet er aktivt, at det fortsatt raser, eller om det bare raste tidligere, og at det er det vi ser resultatet av i dag. Og så videre. Nå ser dere, nå har vi delt inn i mange forskjellige ting, og det er disse tingene her som gir opphav til de 19 kategoriene av prosesser. Og det siste jeg skal si før det er lunsj, det er å vise denne figuren her, som jeg egentlig er litt fornøyd med. Og den viser at miljøstress og forstyrrelse, det er egentlig to sider av en gradient. Miljøstress, da er det noe som skjer veldig hyppig. Det skjer egentlig hele tiden, men ikke så veldig intenst. Mens derimot forstyrrelse, det er noe som skjer mye sjeldnere, men har en mye større intensitet hver gang. Og vi kan godt ta disse LKM-ene våre, som veldig ofte er relatert til forstyrrelse og eller miljøstress, og plassere langs en gradient fra det som skjer veldig ofte til det som skjer veldig sjeldent. Så får vi da denne gradienten mellom forstyrrelse og stress. Så marin salinitet er en typisk typisk miljøstressgradient. Saltstress er der hele tiden, samme temperatur. Mens derimot rasutsatthet ligger da nærmere forstyrrelsessiden. Det kan rase hele tiden, men typisk så vil en rasmark være utsatt for ras med jevne mellomrom. Og i helt ekstreme så har vi fjellskred, hvor hele fjellsiden raser ut kanskje en gang hvert
noen tusen år uten å ha helt klar definert frekvens. Så da tenker jeg stopper der. Jeg ble ikke helt ferdig med prosessen. Jeg skal bare runde av det etter lunsj, men nå tar vi lunsj. Er det noe samme veien som sist? Ja. Supert.